Det er allerede 2. februar, og i min familie så har de gamle kalt februar for lysmånen. Jeg vet ikke om denne datoen andre sier noe til de fleste av oss, men fra gammelt da så er det en fest da, kalt kyndelsmesse. Ordet kommer fra det norrøne ordet kyndil. Men det blir også fra det latinske candela, som på engelsk er candle. Så da skjønner en at det har noe med lys å gjøre. Denne dagen blir også en dag hvor rituelle lys fra hele året ble innviet og bedt over. Og i gamle tider, riktig gamle tider, så ble 2. februar regnet som midtvinters, og da var det viktig å ta stokk over lagrene sine, og hadde en brukt mer enn halvparten av fôr og andre ting, så visste en at da ble det en tøff vår. Lenge så var denne dagen en avslutning på julefeiringen, men det ble avskaffet som fest allerede i 1770. Og i middelalderen, for å gå enda lenger tilbake, så var det en festdag for Jomfru Maria. Men etter 2. Vatikankonsil, som var de første årene på 1960-tallet, så ble festens navn endret. Da ble det til Herrens fremstilling i tempelet. Og det er en ønske å fremheve at kyndelsmesse, det var en fest for Kristus som er verdens lys. Her i England så feires det på forskjellige måter i de ulike kirkene alt etter hvilke ressurser en har. Enten på selve dagen, eller den nærmeste søndagen, eller en av de damene som kommer inn til som det passer til. Og det er faktisk en vane mange steder å la julekrybben stå fremme til kyndelsmesse da. Ofte med de hellige tre konger som tilber Jesusbarnet. Sånn sett så blir denne dagen en overgang fra julens festtid og til fast. Tiden, altså en forberedelse. Og jeg har tenkt at jeg lurer på om jeg skal la adventsstjerner henge frem til denne dagen. Nå er vi jo i februar, og vi kjenner godt på forskjellen på dagens lengde fra solsnu eller vintersolvær rett før jul. Og i Nord-Norge så har den verste mørketiden gitt seg. Solen er tilbake fra ca. 20. januar de aller fleste stedene i det langstrakte landet vårt. Evangelieteksten for denne dagen forteller at Maria, Josef og Jesusbarnet dro til Jerusalem fordi Moseloven foreskrev det, som et ritual for at barseltida var omme. I vår egen kirkes historie så kan en kjenne igjen denne gamle rituelle fremværingen, det som ble kalt mødres kirkegang. Og det er en liturgisk handling, både det, og en takk for at både mor og barn har kommet velberget gjennom de første krevende ukene etter fødselen. Så teksten forteller både om deres møte med tempelet, samt et rørende møte mellom Simon og Anna i tempelet. Og den gamle Simon bryter ut i lovsang. Herre, nå lar du din tjener fare herfra i fred, slik som du har lovet. For mine øyne har sett din frelse, som du har gjort i stand like for ansiktet på ditt folk. Et lys til åpenbaring for hedningene og ditt folk Israel til ære. Denne lovsangen brukes i tidebønnen som avslutter dagen. Kveldsbønnen, kompletoriet, og har gjennom århundret blitt mange menneskers kveldssang før de går til nattens ro. Den hører med i våre ordninger også, i kveldsbønn, og også i ordningen for gravferd. Sangen er dessuten et ledd i den engelske kirkes evensong. Jeg har lyst til å trekke fram to av de tingene som Simon sa. Med egne øyne har jeg sett din frelse, og et lys som blir til åpenbaring. Simon, han så frelse og
håp i det lille barnet. Og her er det linken til stjernen for meg. Fordi han fikk jo glimt av det grensesprengende. Stjernen, den ledet vise menn og hyrdene til stallen med sitt lys. Og hyndelsmesse, den understreker det grensesprengende som skjer i møte med Jesus som verdens lys. Jesus som overvinner alt mørke. Han som vil lyse i våre liv og la oss så speile lyset videre. Jesus sa og lovet oss jo dermed også: «Jeg er verdens lys. Den som følger meg skal aldri vandre i mørket, men ha livets lys.» Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. God kjennelsmessig.